like etterpå, så jeg har tenkt. Ja, jeg skal holde kjøpt. Ok, vi skal kjøre med Dalseth Jakobsen og Kristiansen Johansen i sommeren. Bra innledende på Grønmodellet, men jobbet seg oppover da, og kom seg igjennom CB opp da. Men der var det for langt ut, og da får du besøk av Kristiansen. Kenneth Kristiansen der, men der Moland Enge med moroa. Og det Bjørn Magne Moland Enge som går litt inn. Der får Dalseth Jakobsen inn der, sammen med Bjørnar Johansen i alternativet. Og det Jeg tror det var hjemme. Kenneth Kristiansen også som jager da Bjørn Magne Moland Enge. Det er 1.76 bak Ove Halvorsen. Kim Ove Melland. Der går Moland Enge inn i alternativsporet. Ja, Kenneth Kristiansen. Det med Kenneth Kristiansen blir jaget da. Han har en nordlending på besøk i hekken der. Han skymer deg Moland så mye han kan. Ja, gjør det Jonas, men kommer seg vel ikke om å si. Han kommer seg forbi. Han stiger seg på inne forbi der. Og så kommer det vel der. Ja, Kristiansen får det på rett kjør igjen. Ja, Moland Enge, han passerer dem og går i tiden. Nå har han med seg Bjørnar Johansen, Vestfoldkjøreren på Lasa. Ja. Vi ser nå da om Bjørn Magne Moland Enge klarer å sette en Det er inn til fjerde tid på Bjørn Magne Moland Enge, 1993. Og så får vi vel inn der.